svenskene har vært med og utviklet en, noe som heter Reskrønner, en vannskuter som videreutviklet, som de bruker innen søk og redning. De vannskuterne har de cirka 40 stykker av i Sverige. Vi har i Norsk Sjøredning i redningsselskapet, så har vi 3 stykker som vi har hatt i cirka 2 år. Men vi ønsker å trekke mer erfaringer ut fra de erfaringene svenskene har, for de har brukt dette i mye mer, større omfang enn det vi har gjort. Så vi bruker nå 2 dager her nede for å se litt på hvordan vi skal utvikle dette videre, om det noe å satse på videre i redningsselskapet. For mange så kan jo kanskje vannskuter virke som et leketøy, men for oss så er det veldig mye mer enn et leketøy. Det faktisk et veldig godt redningsverktøy i ulike situasjoner. Vi har noen hendelser, spesielt oppe i nærme land, når det dårlig vær, hvor det vanskelig tilkomst. Så vi prøver å utvikle noen metoder for å prøve å løse de type situasjoner. Og der tror jeg kanskje vannskuter, eller reskurønner som vi kaller det, kan være et veldig egnet verktøy. Og vi har veldig ideelle forhold her i dag, i og med at vi har... Altså, det er ganske mye vind i dag. Vi har cirka en frisk bris ute på kysten her. Og da får vi både prøve dette her med skjermet farvann, hvor det lite sjø. Og så får vi gå på utsiden av skjærgården her, hvor vi får teste reskurønner under litt mer realistisk og litt tøffere forhold. Og det jo under litt røffere forhold vi ønsker at vårt verktøy og utstyr skal fungere optimalt. Veldig mye verktøy fungerer optimalt når det fint vær og lite sjø. Men når det virkelig gjelder, når det mørkt, mye vind, så det viktig at verktøyet fungerer, at vi kan stole på verktøyet.